Gjennom flere år har Håkon Børde jobbet som utenrikskorrespondent i NRK. Nå har han invitert oss hjem for å vise at han og hans familie, i motsetning til hva mange kanskje tror, lever et helt normalt familieliv. Når jeg bare er på fjernsyn som utenrikskorrespondent, får jeg en følelse av at folk får et stereotypt bilde av hvordan jeg har det hjemme i min familie. Hallo, jeg er hjemme fra arbeidet. Arbeidet, ja. Denne lønnede aktiviteten som er kjennetegnet. Etter en hektisk dag på jobb venter familien, sønnene Trym på 19 og Einar på 16. Velkommen hjem, far. Velkommen hjem. Her hjemme fyller du ikke rollen som utenrikskorrespondent, men rollen som far. En rolle som gjennomgått enorme forandringer de 200 siste årene, fra tonende samfunn, via din. Godt du kom, far. Middagen er ferdig. Middagen. Dette er kanskje viktigste måltid i løpet av døgnet. Fungerer som en sosial møteplass. Det har ikke bestandig vært like lett å være sønnen av en såpass profilert utenrikskorrespondent. Derfor har det vært viktig for oss å utvikle vår egen identitet og vår egen stil. Sender du meg... Smør, Einar. Dette meieriproduktet laget en kombinasjon av omgjøring og temperaturendring som ikke bare sørger for at melken utnyttes til fulle, men som også gjør at selve brødet smaker bedre. Ja, for ikke å si fortreffelig. Og blir jo ganske overrasket når de får bekreftet at vi faktisk er sønnene til Håkon Børde. Er dere virkelig Håkon Børdes sønner, spør de? Og da må vi bekrefte, jo, det er vi. Sønnene mine, ja, Trym og Einar, de ligner nok mer på meg enn de ligner på sin mor, Turid Børde. Denne 52 år gamle kvinnen fra Mjøsregionen. Turid Børde har gjennom 22 år vært en av Håkons viktigste støttespillere. Jo, vi har det veldig tydelig. Ja, Turid og jeg har et utmerket og et trygt ekteskap. Et ekteskap som er bærebjelken i familien. Familien, den institusjonen som ikke lenger kan skryte av og lenger være et demokrati, men hvor markedskreftene... Markedskreftene! Det norske sosialdemokrati lever i best. Regjeringen setter ned utvalg for å komme mobbingen som vi kalte erting til livs. Er det forsynt? Ja. Vi er forsynt. Mange takk. For denne gang, men om noen timer, vel, så vi slutter. Etter hvert senker kveldsroen seg i familien Børde. Og som i de fleste andre familier, er det kø for å komme på toalettet. Turi, er du ferdig på toalettet snart? Dette vesle rommet, der man for en stakket stund kan la verden seile sin egen sjø. Det rommet hvor man kan konsentrere seg om egne små problemer, til hver seg et nesår og pore som er tettet igjen med talge og smutt og skiss. Det holder nå! Sinne, den er menneskelig. Midt i kveldstellet får familien Børde plutselig besøk. Det er sønnen til Odd Karsten Tveit og Einars bestevenn, David Isak Tveit. Isak får lov til å overnatte her i kveld. Han har fått en kjortel av sin far som også fungerer som en teppepose. Det er klart du kan overnatte her. Ja, da blir vi så enormt glad, far. Kan du åpne opp, mor? Odd Karsten Tveits sønn David Isak må få feilig på toalettet. Jeg var så fryktelig på toalettet, jeg skulle si. Jeg har satt meg ned, kanskje tørre meg litt. Ja, det var nødt til å få seg ned. Ja, det var nødt til å få seg ned. Ja, det var nødt til å få seg ned. Ja, det var nødt til å få seg ned.